en god nabo jo en venn, og kanskje noe litt mer enn en venn, sånn som vi hadde det her i hvert fall. Fordi at det ikke så, vi hadde det ikke sånn at vi bare gikk på besøk, vi var liksom sammen hele tiden. Ja, ja det på en måte en... Jeg tenker litt som familie, ja. med den gjengen som vokste opp her. Og stor takhøyde og veldig åpne hus overalt. Så. En nesten litt sånn unorsk storfamilie-aktig ja. sak. Her I det gamle nabolag